Hei, god dag. Petter Ytring er rektor, egentlig. Så vi kan gå inn. Men Torbjørn venter på den siden. Ja, ja. Kommer nok etter hvert. Hei, hei. Hei. Så dere er megler og ambassadører? Yes. Det er bra. Hei, jeg er noe sånn. Hei. Jeg er medlem i Unge Høyre. Det er bra. Ja, man, jeg støtter deg. Kanskje. Hei, hei. Jeg støtter deg også. Hei, hei. Hyggelig. Vi må ta litt video. Ja, ta da. Sånn, hei. Visst at jeg klarte det. Så da skal du få se her noe praktisk som vi har jobbet med. Prioriteringspartiet. Ja. Trygg kantine. Forbedret miljø. Kollektivtilbudet. Ja. Hvor er den fjerde? Den ble borte. Nå er det sånn at det er prioriteringspartiet. Det er prioriteringspartiet. Ja. Det er saker som er veldig realistiske og som vi kan få gjort nå. Vi har fått det. Ja. Det her er bartene. Vi tenkte at de som tar bartene skal vise at vi også er i vårt slemme. Du har bart, du har bart. Jeg har ikke. Men hvorfor er det? Den barten, jeg skjønte ikke. Det, at vi skal vise at vi betyr like mye som voksne. Åja, ok. Ja, det er smart. Så fleksitiv på skolen, du. Ja, det er noe vi står for. Ja. Var det det som gjorde at dere vant? Nei. Nei, jeg tror mye av russe... Eksamen før russetid. Ja. Ja, eksamen før russetid. Men vet du hva? Det er vi enige. Er det det? Ja, men jeg ser at dere skriver ikke for å få mer, men dere skriver for å få mer ut av russefeiringa. Ikke for å få mer ut av skolen. Vi pleier å si motsatt. For å få mer ut av skolen, så skal eksamen være før russetid. Vi er ærlige. Vi er ærlige. Det er gøy å jobbe med dette. Veldig gøy. Ja. Litt annen måte å jobbe på. Dere er medie og kommunikasjon, så dere har laget video også. Så er det da grafikere som har laget skyene og... Er det sånn at vi måtte gå videre? Ja. Hyggelig. Og her er det genuine partiet. Ja, vi er det genuine partiet. Ja. Og som vi ser, så står vi mye for at vi skal sterke natteravnene. Ja. Kollektivtransport. Ja. Som ledelser og sånn som hjelper deg å komme til skolen. Ja. Gratis varm skolemat. Ja. Og trygghet i gatene. Ja. Det er det genuine partiet for. Det er bra. Det var fint med felleskoblene. Ok, er det mange av dere som har opplevd å få sånn sms? Ja. Ja. Både telefoner og sms. I går også. Veldig mye. Det er veldig koselig da. Ja, ja. Så dere synes det er koselig? Dere synes det er koselig å bli sett der og føle deg som kontroll? Ja. Man føler at det er noen som tenker på deg og faktisk vil at du skal komme deg til skolen og klare deg gjennom alt. For de som kanskje er i ferd med å slutte på skolen da, det hjelper jo ikke bare å sende, eller du kan jo sms-terrorisere de 10 ganger om dagen da, men det hjelper ikke seg selv det. Du må jo ha et godt samarbeid med foreldrene da, det er jo nøkkelpunkt, ikke sant? Det er jo noe helt annet enn da jeg gikk på skolen, det er foreldre-skolesamarbeidet. Så da er det å ta kontakt med foreldre, og avtale møter, samtaler, og hvis ikke det hjelper, så ja, vi får dra hjem og hente. Men når rektor sier at dere organiserer rundt elevene og ikke rundt fagene, nødvendigvis, hva betyr det for dere som lærere da? Ja, så det er jo i møtevirksomhet, så har vi veldig fokus på å snakke om de vi mener vi må snakke om der og da. Mm. Er det noen situasjoner som oppstår, så har vi vært veldig flinke på å ha en liten sånn sjekkliste på liksom, er det noen vi ikke har fulgt med på, har det skjedd noe vi ikke har kontroll på? Det jeg tror er viktig på Bjørnholt er at det er noe som er usynlige. Mm. Det er liksom alle blir sett på hver sin måte. Så det tror jeg er veldig viktig, at man kan se. Du blir ikke en av alle. Du blir deg selv. Du er et enkelt person, liksom. Mm. For det er en stor skole, 850. Det er veldig stor skole. Stor skole. Liksom også, lærerne er liksom, selv om du gir opp, så gir ikke de deg opp. Og det også hjelper på motivasjonen at det er faktisk noen som har troen på deg, da. Mm. Her var... Takk skal dere ha. Hyggelig å spørre. Lykke til, da. Tusen hjertelig. Ja. Ja. Og se på hvordan man kan utvikle. Ja. Ja.
Sånn. Hva synes dere om Bjørnås skole? Det vi har hørt nå har vært veldig, veldig bra. Altså, vi har jo et kjempeproblem med at ungdom slutter på videregående skole. Jeg synes det en fordel også at man har lærere som engasjert og glad i øvrigt. Så er det også at det en sånn kultur blant elevene. At man bryr seg om hverandre, og at man tenker hvorfor er det borte, og at det ikke er sånn at... På en skole hvor hvis alle går rundt og tenker at skolen er så kjedelig, skulle gjerne ha sluttet, heldig er han som sluttet, da blir det en helt annen kultur også for droppet av en skole hvor folk tenker prøv å få folk inn igjen da, de bryr seg om hverandre. Så det synes jeg var veldig fint. De beste skolene jeg har vært på, det er ikke fordi det en enkelt lærer som er flink, men det er fordi at man klarer å lage et miljø hvor alle lærerne blir gode, hvor man klarer å skape et felles mål, et felles prosjekt, og det har man klart her. Det er sånn at vi skal gjennomføre sterkere fokus på yrkesfagene. For det er veldig mange av de skolereformene vi har hatt de siste 10-20 årene har dreit seg om egentlig den akademiske, den teoretiske veien. Og nå er det på tide at vi sørger for at det å få en yrkesutdanning i Norge får høyere status, flere ungdommer vil gå den veien, og at fagligheten, altså kunnskapen om hva du skal gjøre med den utdanningen, altså den praktiske delen, blir sterkere. Jeg er på det fallet på. Hyggelig. Takk. Ha det. Lykke til. Så snart han begynte å drikke, begynte han å betro seg. For jeg var jo favoritten hans. Ikke sant? Den eneste han kunne fortelle hemmeligheten sin til. Den eneste som forsto! For vi var jo så like! Han var et utro svin som gjorde farmor ulykkelig. Vi var for faen ikke like! Hvordan kan vi da virkelig gjøre strukturen på Bjørnholt med at det er og så var dette sammenfallende med like etter at kronprinsen har vært der og snakket om verdighet og dignity. Så slo de dette sammen, og så handler dette da om å finne de elevene som mestrer, og få vist frem dem for de andre elevene da, at de mestrer. Og da har man også kommet opp med dette med Wall of Dignity, hvor vi jevnlig bytte ut elever som har gode verdighetshistorier som handler om å endre seg. Også så har man noe man kaller for dignity diploma, hvor en klassen da på en måte gir ut. Hva er kriteriene for dette? Det er at man har oppført seg bra overfor seg selv. Også for andre. Og hjulpet seg selv for å endre seg. Eller gjort på andre å endre seg. Jeg har gått her tidligere, og jeg... Hei! Hyggelig, Anna. Alma var her i dag. Du er her nå, dere har gått her før. Vi har gått her før. Jeg heter Kasim Josef, og gikk elektro for 2 år siden. Ja. Og klarte heldigvis å bestå det faget, og jeg er straks ferdig utdannet som elektriker. Hvor jobber du her med? Hos Elektro Sivert. Så det er deg? Det er meg. Det er deg? Det er meg. Ja. Ja, jeg heter Brost Kassad, og så jeg har gått til skolen før. Ja. Jobber som lærling i betongarbeider, PA. Og så, ja, hos meg. Ja. Jeg heter Alma, jeg går siste år på studiespesialisering, og ja, jeg går her nå. Og så har vi det prosjektet som heter Project Change. Ja. Det er et veldig stort prosjekt med mange små prosjekter inni. Blant annet så har vi Wall of Dignity, Simple Web. Hvor elevene har lov til å fortelle sin verdighetshistorie. Fravær og timer, enkelttimer i hvert fall, at du har vært borte og... Du kan stole på at du på en måte kommer og gjør jobben etter stedet. Ja, møte opp klokken 7 hver dag, ferdig skiftet. Med hammeren på det. Hele tiden nye prosjekter, nye ideer som kommer opp. Og gjør det bedre på skolen vår. Det er jo veldig viktig. Ja. Det må være fint for deg å høre at du har påvirket andre da. Utrolig, det er veldig fint. Ja, det er jeg blir veldig glad. Kan vi ta bilder hos deg? Sånn. Ja. Ja. Men du gikk studiespesialiserende? Ja. Jeg føler meg jævla bra. Ja, men det er jo bra, vet du. Ja.
Altså, jeg synes jo det spennende er denne systematiske oppfølgingen de har, og at det ikke oppleves som, altså det oppleves som positivt av elevene. Det oppfattes som en forpliktelse å bli sett, for det er veldig mange som sier at den typen programmer, hvis du følger tett opp og sånn, oppfattes som på en måte straffelignende eller sånt, sånt. Men dette her er et positivt prosjekt som man opplever som på en måte å bli sett. Og det tror jeg er veldig viktig å huske, at veldig mange ungdommer har behov for å bli sett. Særlig når du begynner å få problemer med det. Og det å føle forpliktelse til andre mennesker om å komme, om det er klassekammeratene dine, eller lærerne dine, eller andre som gjør en innsats, kjempeviktig. Hei, jeg har i dag vært på Bjørholt videregående skole, som er en kombinert ungdoms- og videregående skole, for å lære om hva de gjør for å få flere til å fullføre, og ta alle tre årene. Og jeg må si at jeg er veldig imponert. Det jeg hører både en skole som er opptatt av ledelse, men ikke minst å se hver enkelt elev, og sørge for at hver enkelt elev blir fulgt opp, men også ta ansvar for sin egen situasjon. Og det synes jeg er spennende å se den veggen som er bak her, Dignity Wall, se på de eksemplene på elever som virkelig har gjort en forskjell i løpet av de årene de har gått på skolen. Sånn. Sånn. Kom. Sånn. Takk. Sånn. Du kan godt bare gjøre det her, og så... Hei. Takk for besøket. Ha det! Ha det! Ha det bra! Det var en imponerende skole. Ja. Det er bra. Takk skal du ha. Det jeg synes var aller, aller mest spennende, ved siden av alt læreren gjør, så er det å høre hva slags elevkultur har de klart å utvikle. Ja. Og det er bare for å ta, det er jo ikke noe vanskelig å se for seg at på en skole hvor alle sier skolen er superkjedelig, heldig er han som har sluttet, jeg lurer på å slutte selv, ja, det er jeg også, ikke sant? Så utvikler det seg en kultur hvor det å slutte ikke bare er bra, men hvor kanskje det, skal ikke si at det oppmuntres, men i hvert fall så er det ingen som hindrer det. Mens her er det jo en elevkultur, virker det som, hvor det å slutte er ikke et alternativ, hvor eleven også er oppfatt av at man skal sørge for å holde hverandre på i gang med utdannelsen. Ha det. Ha det. Så dere klarer å holde roen på skolen? Ja. Hyggelig. At dette er en veldig spennende skole, som er veldig flinke til å se elevene, og som har en veldig god ledelse på toppen. Som har laget ut, altså det å etablere en ny skole og få sett en sånn god kultur, er utrolig viktig. Ja. Ok, tusen takk. Ja. Ha det.